Når du endelig har fått lappen, ofte kjøp av bil det som står høyest på ønskelisten din. Husk da på at hvis du kjøper bil, må du også kjøpe en bilforsikring. Det nemlig bestemt ved lov at alle som har bil også må ha minimum ansvarsforsikring. Men bilforsikring kan være så mangt. Hvis du for eksempel skal ha en dyr bil, kan du tape mye hvis den blir stjålet eller du krasjer. Da det lurt å ha en kaskoforsikring. Kasko dekker brann, tyveri, veihjelp og skader på din egen bil og den du måtte være så uheldig å krasje med. I tillegg får du dekket skader på fastmontert utstyr og løsøre i bilen med angitte summer. En delkasko dekker mange av de samme skadene som kasko. Men hvis du krasjer og det din skyld, dekker ikke delkaskoforsikringen dette. Med en dyr og fin bil det med andre ord vel verdt å ha en helkaskoforsikring. Har du litt mindre penger og ikke råd til den dyre og fine bilen du kanskje egentlig ønsket deg, delkasko eller ansvarsforsikring noe du kan vurdere. Ansvarsforsikringen må du ha, for den dekker de skader motorvognen din kan påføre andre mennesker og ting, pluss deg og dine passasjerer. Så hvis verdien på bilen din lav, det ikke sikkert det lønner seg med kasko, for den dyrest. Kanskje det det da bedre å droppe kasko og heller kjøpe en annen billigere bil om uheldet skulle være ute. Du vil også ha egenandel på alle skader på egen bil, også med kasko. Bilforsikringer kommer også som oftest med en kilometerbegrensning. Du bestemmer selv hvor langt du tror du kommer til å kjøre i løpet av et år. Og det viktig å holde seg innenfor den begrensningen du har satt. For om uheldet skulle være ute, kan erstatningen bli redusert. Bonusordninger også vanlige. Jo lenger du kjører uten skade, jo høyere blir bonusen, og prisen på forsikringen blir lavere. Skulle du være uheldig og oppleve skade på bilen, bør du derfor vurdere om du har råd til å betale skaden selv. Så du slipper å bruke forsikringen og da miste deler av bonusen. For å se hva slags bilforsikring som passer best for deg, kan du besøke finansportalen.no og sammenligne bilforsikringene i markedet. Vi overvåker markedet for deg.